Kunne ikke du? Du har ikke minnet meg, gjorde du slik, hva? Det gjorde jeg. Her da. Bra å sette på litt lys for deg. Ikke tror du nesten ikke vil. Ja. Det her vet jeg. Sitt her rolig, men jeg synes at jeg kan få roa seg litt alt også. Her er det da. Så der du. Gikk bra, ta meg da. Det gjorde det. Det var siste gangen ute og bor her i meg. Faktisk, det visste jo mye. Tøft. Ja. Det virket litt regnere på bakparten med da. Gjør det kanskje det. Hei, killer. Hei.